es la por Jeg gikk ut av salen med en liten følelse av lettelse. Jeg føler meg bedre nå etter å ha vært her. Så jeg føler at det var riktig, at det var riktig valg fra min side. På hans håndled sitter stadig armbåndet spil fra AUF sommerleier på Utøya 2011. Og der, det vil sige. Nei, altså, jeg tenker egentlig ikke så veldig mye over det. Altså,